Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi. Jeg har pratet en fantastisk dag så langt. Jeg og Mikael, vi spilte litt Minecraft minigames her forleden, og bestemte oss rett og slett bare for å rekorde alt vi gjorde. Så vi spilte et par timer, fikk noen morsomme hendelser her og der, som vi da satt vi hver for oss etterpå og redigerte litt grann. Så vi endte med å få en 5-10 minutters lang video hver da. Så jeg kommer til å linke i beskrivelsen hans egen versjon, slik at dere får hans perspektiv på videoen. Ellers vil jeg bare at dere skal sitte lent bakover i stolen, og forhåpentligvis så synes dere videoen er morsom da. Synes i hvert fall jeg. Så ja, sett dem en like, abonner om du ikke har gjort det, og så snakker vi i neste video. Ha det bra! De kommer hit! Nei. Har du sverd? Du! What? Du skal, jeg kommer. Jeg må bare finne frem meg. Er du? Nei. Jeg har ingen som er hit da. Jeg tar det, ja. To enchant your items. Åh, man kan enchant jo. You can use but... Ok. Tatt det utenfor. Hva er forskjellen på den andre teamen? Den andre liksom team... Nei, det er det. Nei, jeg vet ikke det. Skal vi se, egentlig insane mode. Oi. Ja, ja, men du går inn på normal, så får vi prøve å overleve litt lenger, faen. Det vi gjør neste steg. Hei, du, nå kommer den! Ja, jeg vet, ja. Følg med nå. Wow! Mikael! Åh! Faen, nei, det var feil vei. Jeg skal sette av, nei. Der, ja, ok, jeg datt ned også. Kommer Mikael litt og klarer, hvordan havner du der borte? Hoppet du over? Flytt! Oi, damn, du drepte den jo. Du, den til under deg. Rett under deg. Yes! Han hadde ingen altså, i hvert fall. Jeg beast, jo. Ja. Nå er det bare sånn 21. Du, den skeleton der også kommer sikkert å skyte deg ned. Kom på! Snakk om sol, da. Pass på ikke det utenfor. Åh, du. Jeg skal prøve å komme opp på den her, jeg. Det er utenfor, da. Nei, fy faen! Nei! Jeg kom akkurat min av sprekken. Nå kommer det en til deg, Mikael. Ja, bra. Wow! Wow, what the fuck? Tar du sånn dobbelt så mye tran om dagen, eller? Nå kommer det en til deg, Mikael, tror jeg. Der. Eller jeg vet ikke om han vet at du er der, men... Jo, ok, han har peiling. Han har peiling nå, blir business her. Ta og skyt han den også. Hohohoho, get the... Daven, dette var jo god på, Mikael. Og det er bare dere to igjen, ja. Hæ? Det er bare dere to igjen. Og nå kommer han til den, nå kommer han! Bak deg, bak deg, bak deg! Åja, ok, det er bra. Skyt han! Du, han har fire mer... Nei, han har to liv! Nei, Mikael! Nei! Fy faen, dette var jo dårlig! Jeg er dum. Henrik, kom. Ja, vent, jeg skal bare ha irons her, det. Sånn. I'm ready. Å, det var du som... Mikael, hvorfor sa du ikke det? Jeg lever ennå. Og du lever? Ok. Henrik! Peace! Vi kan være venner, team. Ok, det ville de ikke. Han var Mikael. Det er som en val. Nummer 22. Vi har hatt god løk på deg. Sier vi. Du, ja. Jeg er datt ned med en gang, jeg. Vi tar de nabofolka. Vi tar og denger dem. Har du noe sånne ting? Jeg har det, vet du. Pass deg. Å, daven, de der var ikke opp for noe, eller? Å, han prøver å ødelegge dem. Følg meg litt av den der du som sier fra, fordi det er... Nei! Nei, så tatt jeg inn jo! Nei, så tatt... Her er det fight. Wow! Åh, jeg livet. Han ene bare... Wow! Han var litt badass da. Han gjør akkurat sånn som deg, tar litt for mye tran om dagen, så 75% av han time på hans. Har du et sverd? Følg meg nå. Kom til... ja, jeg hadde det, men... Daun, er dere noe dere lever på skolen, eller? Heisan og hoppsan, folkens. Mitt navn er som alt... Nei. Det var halvveis min intro, det. Vent da. Heisan og hoppsan, mitt navn er Mikael, og ja. Dag? I dag er det en ny video. Ellers er det i dagens video, det er litt forskjellig. I dag er det video. Vi går inn her, da. I'm following. Ja, bra. Jeg kan ikke dette lappen, men... Det er spilt utkjulig mange ganger, men jeg kan ikke dette lappen. Det er lappen. Du, her var jæklig mye å finne, da. Daven, vi bøller den. Få den inn i hjørnet! Daven, vi drepte han av ingenting, da. Nei, akkurat. Kul rød. Du, der, jeg føler meg sånn som en uteligger når jeg går etter at alle er ferdig i spawn, så kommer jeg bak og bare rydder opp resten.
Hvor er det? Der er en chest. Nei, faen. Pass deg! Å, jævlig. Han her tar vi. Nei, han hadde sverd. Løp, løp, løp. Nei. Jo, gjør det. Et og et halvt liv igjen. Ja, jeg skal offre meg for det. Offre meg for det, Mika. Nei. Jo, jeg gjorde det. Må ikke gjøre det, da. Oi. Må ikke gjøre det, da. Ok, han følger deg etter deg, men han er sånn 50 meter bak deg. Oi. Ok, nå får jeg legge på sånn spennende musikk. Dette klarer du, Mikael. Å, han slo den andre. Mikael! Du klarer det! Mange liv har du igjen? Tre, jeg må spise, vet du. Ja, men du har ikke tid til å spise noe. Nå må du spille Minecraft. Nå er jeg bak deg. Å, Mikael. Mikael! Gjett hva? Nei! Nei! Vi tar den. Hei, altså. Hallo, skal du ha deg, eller? Skal du tenke hvor er lunsjpengene dine? Hahaha, vi er beast, ass. Ja, vi er beast, ja. Men du, nå har ikke jeg peien på hvor du er inn, da. Nei, rett bak deg. Å, ja, ok. Vi går på midten. Og så tar vi og... Dengeren. Dengeren, ja. I dengeren! Høyre, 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 høyre. Høyre? Høyre, han kommer. Ser han ikke, ja. Og der, ja. Ja, er han? Du dreper han? Ja, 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 han, ja. Om det er han, det er en. Han har ikke peiling, vet du, han har ikke peiling. Vi slår til den ene ifra, og så bare... Slipper han unna, vet du. Ja! Yeah, boys! Oh! Oi, satan. Jeg kommer bakfra, vet du. Kommer bakfra, vet du. Og så... yes! Halle, yeah, boy! Henrik, Henrik, Henrik! Hva? Det er en i midten her. Ja, det er deg. Nei, der var det en! Åh, dæven. Han tar vi ut. Åh, yes! Yeah, boy! Åh, dæven, han hadde en diamond. Good luck, jeg, Fennis. Ok. Ok, hvor er det, Mikael? Ok, Mikael, vi tar vare på hverandre, ok? Og så tar vi den der karen. Nei. Åh! Ok, ta vi den. Mikael, jeg kan snipe han. Bare ikke dø. Ok, kjempebra. Hva skal vi gjøre? Hva skal reglene være for 1v1? Skal vi bare fiste hverandre? Ok, det var helt enkelt. Skal vi bare bruke hendene for å slå hverandre? Ja. Eller drepe hverandre? Åh, jævlig, det var helt feil. No sword for you. Potion of harming instant. Alright. Bare kast ut den der. Det er ikke noe sverd ut av den. Nei, ikke noe sverd. Jeg bare kaster frem alt sammen, ja. Også ikke noe sånn der... armor. Ikke armor? Nei, det blir juks. Sånn. Sånn, det er greit. Hvor skal vi starte den? Faen, jeg er dum. Og i det høyre hjørnet har vi monstermannen. På 26 kilo og 5 meter høy. 26 kilo? Oi! Er du klar? Yes, okay. I'm ready. Go. Vi taper tingene her. Nei, jeg så plutselig det her. Ta den! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Hvor mye liv har du mistet? Masse. Og jeg har mistet snart halvparten. Nå har jeg mistet halvparten. Oi, du kjente å vinne. Nei. Åh! KO! Nei, du var vist ikke ferdig. Yes! Nei, men det må vise hvem som er best, Mikael. Ja. Du får øve litt mer på Minecraft, vet du.